Velkommen til episode 14 av Vikingpodden. Denne episoden spilles inn etter et surt tap borte mot RBK 30. juli 2020. Og vi kjører i dag Vikingpodden Express etter en kamp vi fort vil få ut av systemet. Vi skal i dagens episode se kjapt på tapet mot RBK, og så skal vi se fram mot kampen mot Kristiansund søndag 2. august. I dag har jeg kun med meg en av mine medpoddere. Det er Lars, læreren fra Madla. Hei, Lars. Hei, Alexander. For han siste vi pleier å ha med, evig student Torjer, hvor er han i dag? Nei, de fant vel ut at han trengtes på sykehuset nå, så de måtte ta han inn på jobb, så det var jo litt synd for oss. Er det korona på sykehus? Er det derfor? Det skal ikke vi sitte her og spekulere i, synes jeg, men hvis det er det, så kunne de ikke fått en bedre mann til jobben å vaske smitten vekk etter behandling, så det må vi tro at han gjør en god jobb der. Ja, uansett hvilke sykdommer det er han vasker vekk, så gjør han en god jobb, det håper vi. Ja, om det er pest eller kolera, så går det bra det. Det går bra, vet du. Men du, Viking tapte det vi må kalle et surt tap etter flere gode sjanser for Viking i første omgangen mot Rosenborg. Hva tror du, Lars, at Bjarne Berntsen er minst fornøyd med etter dagens kamp? Effektiviteten foran mål, rett og slett. Ja. For å si det litt sånn, på spissen eller sånn, så synes jeg Viking spilte nesten ball i hatt da, med Rosenborg i første omgang. Det var jo total dominans, så... Ja, men så liksom fortsettelsen fra Sarpsborg-kampen, der gjorde vi ikke det. Ja, og det Viking var liksom virket som et bedre lag gjennom hele første omgangen der, og har så mange sjanser til å score mål, og de kunne fort ha ledet 3-0 litt i første omgang, tenker jeg. Ja, det burde vært i hvert fall et par mål der, absolutt skapte mer enn nok til det. Jeg tenker jo det som mangler her i denne kampen som Bjarne har fokusert mye på, er denne defensive soliditeten, for... Ja, altså selv om du sløser med sjansene mot Rosenborg, hvis du slipper inn null eller et mål, så får du med deg et resultat, og det skjer heller ikke i dag, dessverre. Men du er en som kom fort ned på jorden igjen etter å ha blitt hypet, vi kan vel bruke et sånt ord etter forrige kamp, om Pereira sin veldig gode prestasjon for all del, men det var kanskje i overkant mye positivitet og i overkant gode børs-scores som det har blitt pratet mye om for han. Han kom fort ned på jord i dag. Ja, han var jo involvert i hvert fall to av målene, og et par av sjansene som, altså den ene sjansen Rosenborg hadde før 1-0-målet der på en corner. Han taper jo duellen på første stolpe mot Gjermund Aasen ved to anledninger. Den ene gangen hadde Gjermund Aasen over mål, og den andre gangen så stusset han videre bak i feltet, og da blir det jo scoring. Så ikke hans beste dag på jobben. Nei, og dette var vel noe vi snakket om forrige episode også, at Rosenborg er et lag med gode kanter, og Pereira er kanskje best når han får angripe. Mm. Og du, sånn sett så var det... Nå må du gjerne rette meg hvis jeg tar feil, men jeg lurer på om det var Knut Husdal på Twitter som mente at Vikstøl heller burde starte kampen, for han var jo redd at Viking kom til å bli presset og være defensiv, og det var jo ikke sånn kampen utviklet seg. Men den som kan argumentere for er jo at på de duellene der, så hadde nok Vikstøl vært litt tøffere mot Gjermund Aasen. Og har litt mer rutine, og sånn som på det første målet, så blir... Pereira blir vendt vekk. Man vet jo det om Pål André Helland, at han vil inn i banen for å skyte med venstrefoten sin, og likevel så lar Pereira han gjøre det i stedet for å lure han ut i banen for eventuelt å legge et innlegg. Ja, det glemte jeg jo i oppsummeringen i sted. Det målet er jo også Pereira som er på en måte tettest på, og som du sier skal presse han ned til linja. Ja, han må ned til linja, så det har vi meshet om i tidligere kamper også, at bekken, jeg vet ikke, må være mer kyniske og må... Vekk fra mål. Vekk fra mål, det er helt riktig. Lag vinkelen umulig å score på. Da blir det sjelden mål på direkten i alle fall. Du var litt inne på det andre målet. Altså, hva er det som skjer der, Lars? Det blir jo sånn der Pereira er jo på den ballen, jeg lurer på, man får han i ryggen, og så er det bue, sånn veldig høy bue inn i feltet. Men, ja, den går høyt opp. Ja, den går veldig høyt, og for meg så er det litt Østbø der som må ut og gjøre et eller annet.
Ja, altså det, du kan si at den er vanskelig for den kommer så høyt og sånn og sånn. Men det siste de gjør som keeper er jo å stå inne i målet. Altså, unnskyld meg. Det er litt sånn, du føler ikke så trygg, føler ikke trygg på defensive dødballer når du har Østbø i mål på den måten som du gjør med Østbø. Rosenborg visste utnytte det, og du ser på den på målet der, så er det mange folk rundt, og det er, hvem var det som skåret igjen? Det var Hovland, på det andre målet, Hovland, ja. Så går opp, og han vinner jo duellen mot Hegheim, og jeg tror ikke Hegheim heller er kjempefornøyd med det, men det er jo Østbø sitt mål. Ja, for Hegheim kommer litt sånn løpende til, og han prøver vel litt misslykka på å ta ut mann på en eller annen måte, gå litt i kroppen, men gjør ikke nok. Men da er jo, som du sier, Østbø veldig merkelig posisjonering inni målet der. Burde gå vel prøvd ut og... Altså, vi har jo sett tidligere at det er lov å slå til folk i boksen når du keeper, så altså, heller prøv på det da. Så blir det straffe om så er. Altså, det er liksom, du må jo... Du får sjelden straff som keeper. Ja. På sånne ting. Vær litt tøffere i boksen der. Ja, nei, det er sant. Og andre omgangen, jeg synes jo den egentlig er litt sånn jevnspilt, i hvert fall en periode, men det er jo, mål preger jo kamper, det er klart det, og Viking blir jagende mye, og får til mindre og mindre, og for eksempel når Janni kom inn da, så blir det liksom 1-3, gjerne på kanten, fordi det er kanskje mindre futt i bein og til Pereira, som ikke blir med fram like mye, og det blir vanskelig, det er klart det, å skulle prøve å få en redusering der på tampen. Ja, og Rosenborg i andre omgang, når du snakker om den, så var jo Rosenborg begynte jo mye bedre. De hadde jo hatt en skikkelig prat i pausen, som de har gjort. Men Viking ble litt lave, og så kom vi målet, og så har Viking gode perioder også der, men det er liksom ikke like giftigt. Jeg er ikke enig med kommentatoren som sier at Rosenborg var klart bedre enn Viking, for det synes jeg er å ta litt hardt. I andre omgangen, nei, jeg er helt uenig i det. Du så, det bølget litt i begynnelsen, man tok og følte litt på hverandre, holdt de på seg, og da så det for meg ut som om Viking skulle en liten periode der klare å feste et grep som de gjorde i første omgang, men det er vel rundt da at det andre målet kommer, og da blir det tricky. Vi har jo begynt med børs i vår podd, og vi vil publisere den på Twitter og Instagram etter hver kamp. Nå var jo dette en kjekkere børs å lage etter forrige runde når Viking vant 3-0 hjemme mot Sarpsborg. Men på topp i dag og banens beste da. Vikings beste i hvert fall. Ja, jeg vil jo kanskje si at han var banens beste også, for jeg synes ikke Rosenborg hadde så mye. Eller, det skal de ha, det å gi han Feilund, han ble jo kåret til banens beste Eurosport, det er nok helt fair. Altså, du kan jo kanskje si at han gjorde seg vekk. Men Bell da, best på Viking i dag, og du ville ha han enda høyere enn karakter 5 som meg har, Lars. Ja, for vi lager jo hver vår børs, alle oss tre, og så blir det snittkarakteren der som egentlig gjelder, så kan, ja, jeg skal ikke si så mye om akkurat det. Nei, den algoritmen, den er en proprietær algoritme, som det kalles, den får ingen vite hvordan den børsen lages. Sånn. Men nei, jeg ga han jo 7 da, så jeg mente jo at han burde jo fått hvertfall en 6er på vår offisielle børs til slutt. Men veldig god altså i dag. Ja, Bell, jeg synes jo han har altså, han har vært god lenge, og han har vært en av de beste for Viking, synes jeg, til nå, etter en tredjedel spilt av sesongen. Igjen i dag, han har en sånn trygghet med ballen, han har ro med han. Du mente at han ikke, altså i en første omgang der Viking offensiv, så er det andre som er mer, men samtidig så gjør han jobben sin veldig godt, som gjør at det blir mulig for Viking å spille der. Han har en del veldig fine passninger, han spiller passningene stort sett, for han gjør jo feil han også, som de fleste andre i livet, men han, stort sett så er passningene hans, de er vekta så bra, og de kommer liksom rett, altså rett med tanke på hvilken fot de skal, hvor de skal i banen, altså de gjør det lett for den som mottar passningen å gå videre. Og han presterer jevnt i første og andre omgang. Han er god i begge omgangene som en av få, altså like god i begge omgangene som en av få vikingspillere. Ja,
det er veldig sant, fordi det var en del gode vikingspillere i første omgang, som også kanskje ville vært i tetskiktet i vår børs, men som dessverre... Ja, Torstein Bø var jo nydelig så, i første omgang. Det var fantastisk. Ja, han så god ut i første omgang, men han så fryktelig sliten ut i andre omgang, og klarte ikke å holde koken helt. Og det er jo fair, han har spilt mye av han. Men Bell... Du har rett i det, han presterer veldig, veldig jevnt, og så håper vi jo at han nå klarer å, hva skal jeg si, han blir jo, han er ikke noe som matchavgjørende på noen, med noen negativt fortegn i dag, og ingen vikingspillere dessverre er jo matchavgjørende med positivt fortegn, men gjerne har vi Bell enda mer i det offensive, og klarer å få noen målpoeng også fra han, så hadde det vært utrolig bra. Vi snakker jo litt om stopperne også, og mener jo at det er litt vondt å bedømme stopperinnsatsen, fordi vi er jo imponert for eksempel av Heggheim, som også er en av de tre beste vi har satt opp i dag. Han fikk vel også en femmer. Men stopperne slipper inn tre mål, men Heggheim er mye involvert i positive ting også, Lars. Ja, for vi gir vel samme karakter til Heggheim og Vevatnet, og Heggheim blir jo på en måte trukket litt ned av for eksempel da den involveringen før 2-0-målet, men kanskje særlig for 3-0-målet, der han bør gjøre noe med Børven. Men i og med at han er så, har såpass mye gode bidrag offensivt, han har en potensiell målgivende passning til, hvis vi hadde hatt en måltyv som spiss, som ikke hadde i dag, så hadde Heggheim stått med en målgivende. Så han har et offensivt bidrag som trekker han opp på. Ja. Ja, og det var litt sånn jevnt gjennom hele kampen. Klart kanskje litt mindre i andre omgang, da hele laget dårligere. Men han har flere gode involveringer offensivt med avansere i banen og slå noen lange, så det er bra. Ja, og det er imponerende hvor rolig han er med ballen, og at han på en måte tør å velge å ta med seg ballen og gå forbi mann. Han er 19 år. Hvis han ikke ser ansiktet hans, så er det lett å glemme at han er så ung, hvis han bare ser på hvordan han spiller. Så, veldig sant. Han imponerer jo mye, men Vevatnet er jo ikke dårlig. Han gjør ikke en dårlig kamp, Vevatnet. Nei, men det er samtidig sånn, for min del da, så... jeg får litt vondt når jeg ser den børsen vår, at vi gir begge stopperne fem når vi slipper inn tre mål, men det er vel kanskje andre av spillerne som det skorter mer på prestasjonene til, da, som fører til baklengsmålene. Men, ja, det føler jeg gjenspeiler seg i børsen, hvem som har matchavgjørende i negativt fortegn, involveringer i begge ender. Ja. Ja, det er sant. Men du nevnte Vevatnet, Lars fikk også god karakter av oss. Han fikk fem sammen med også Løkberg og Butici, en av fem spillere med karakteren fem. Men hvem var tredje best for deg i dag? Løkberg. Uten tvil. Ja. Ja, jeg synes særlig første omgang, men altså, nå er Løkberg tilbake der vi vil ha han. Han har vokst seg inn i den indre løperrollen, han bidrar godt offensivt, og han treffer mye bedre på pasninger nå, og han virker til å være i form, så det er deilig å se. Veldig bra, det tok litt tid før han kom inn i den indre løperrollen, som du sier, og var vant til ankerrollen der, en halv sesong for Viking vel, så nå er han i ny rolle og klarer det bra, og det håper vi selvfølgelig fortsetter. Vi skal gå over til litt sånn der plusser og minuser fra denne kampen. Vi har allerede nevnt børsen og spillerne der. Men før vi går dit, Lars, har du noen tanker rundt byttene Viking gjør? Ja, jeg synes at når kampen blir som den blir, Viking havner under 2-0. Viking jager et mål, og så synes jeg at Ibrahim May begynner å forsvinne litt ut av kampen. Han var jo for så vidt god i første omgang, men i andre omgang så blir han anonym og forsvinner litt ut. Berisha i dag, han bommer på sjansene, og så er det litt sånn, ellers så gjør han jo ikke en kjempedårlig kamp, men hva med da for eksempel å ta ut Ibrahim May inn med Høyland, og så Berisha ut på kant, fjerner litt av det der presset med at Berisha må score det målet, la Høyland få en sjanse litt tidligere. For det blir 20 minutter liksom med å komme inn og ja, jeg vil gjerne ha sett at det skjedde litt før, og at når liksom særlig en spiller blir anonym, så er det greit å ta han ut. Så det var
det jeg tenkte. Jeg synes byttene for så vidt er greie. Men Høyland har ikke vist noe i år i det hele tatt. Så. Nei, og det er veldig synd, og sånn sett så er det jo ikke noe hast med å få han inn på banen heller, dessverre, utifra hva han har vist. Det er vanskelig å spekulere, men det er jo... Kanskje det blir plutselig Torstein Bø som kommer opp og blir spiss. Han, det er vel en av de plassene han ikke har blitt brukt så mye til nå i Viking, så... Ja, det hadde vært spennende det. I alle fall kanskje han kan få seg en halv omgang eller noe sånt. Det, ja. Nei, vet ikke, jeg det, synes... Ja, det er mye eksperimentering som kan være bedre enn å sette inn Høyland akkurat nå. Så for all del unngjør Høyland alt godt og ønsker at han skal løfte seg og klare å putte noen mål med i, når han kommer inn og får sjanser, men ja. Jeg synes ikke vi skal snakke så mye mer om Høyland nå, for det blir lite konstruktivt. Det er sant. Vi kan heller snakke om noe som er konstruktivt, og det er litt sånn, hva skal jeg si, medaljens framside da. Fordi framsiden her er jo at det skapes sjanser for Viking. Det synes jeg jo er en pluss, og så er jo en minus baksiden her. Det er jo at disse sjansene må settes. Vi har allerede nevnt Berisha så vidt. Det er så enkelt, altså vi er nødt til å være mer kliniske. Og det er faktisk ikke sånn i en kamp som denne her at vi er nødt til å sette hver sjanse, men halvparten eller en tredjedel, så er man langt på vei da. Ja, og Berisha får jo en treer, og jeg sa jo, jeg synes jo ikke Berisha gjør en så dårlig kamp, men det er noe med de involveringene han har får så store konsekvenser. Det er jo fare når du spiller keeper eller spiller spiss, at du slipper inn et mål eller du skårer, altså, eller du bommer på en sjanse, så er det så matchavgjørende kontra en feilpassning på midten. Men en treår til Berisha i dag, det er... Han har en kjempestor sjanse som han bommer på. Han er nølende med ballen og burde spilt i bra i mai, når han velger å skyte fra 17 meter, eller hva det er. Og det blir liksom såpass store negative ting at vi trekker ned på en treår. Såpass ned, ja, det er veldig, ja. Veldig sant. For det er liksom som helhet så spiller jo Viking en god kamp i første gang, og det har vi sagt allerede, men det er så deilig, og det er så liksom kjekt å se når Viking bare spiller ut Rosenborg på Lerkendal, det kan jeg nesten ikke huske har skjedd. Så, nei, og det skjedde virkelig i første omgang, men som du sier, vi mangler en målscorer der. Den siste plussen skal nevne her er jo at det var kjekt å se Dylan Lee tilbake. Har troen, ja, på at han kan bli... god for Viking. Det er klart han har ikke de beste arbeidsbetingelsene når han kommer inn så sent i kampen i en periode der Viking ikke er gode, og der man ikke evner kanskje å få med seg hele laget i angrep, fordi folk er slitne, og for all del, det er kanskje bra man ikke får med seg for mange i angrep, fordi da hadde det kommet kontringer imot. Men Dylan Lee får flere sjanser etter hvert, og tror det skal bli bra for Viking. Det er deilig å ha han tilbake, og han kunne jo fått en drømmestart på corneren når han kom inn, så blir ballen headet inn, og så treffer han, men liksom han, det er vanskelig for han å gjøre så mye mer, men han... Han headet han videre på en måte mot første stolpe. Heldig så kunne han jo faktisk vært den som satte han i mål, for han får den, det er ikke han som headet han først, men det er han som headet han og han går ut til utspark, så med litt flaks så kunne han fått en god start. Kan jeg, ja, si en ting om den avgjørelsen når Janne kom inn, som jeg synes var litt, som jeg stiller meg undrende til? Kjør på. For Bitigi har jo vist nå de siste kampene. Han har prestert så jevnt som han aldri har gjort på over tre kamper tidligere i sin karriere, og han har vært veldig god på den venstre siden. Han god i dag igjen, i første omgang spesielt. Ja, han er god i dag igjen, sant? Altså han leverer bra. Han kan gå inn, han kan gå ut, han kan legge inn med venstre, han kan skyte med høyre. Men når Janne kommer inn, så tar han den venstre siden. Og da bryter det opp en relasjon mellom Pereira og Bitigi, som fungerte kjempebra sist, og hadde gode, viste gode tegn i dag også. Og Bitigi kommer ut på høyre igjen, og han blir litt mye gående ned til linja. Mens jeg synes at hvis du hadde tatt Janni på høyre, jeg tror han, det var der han spilte når han var i Viking sist, og han er jo god på høyre siden han også. Så jeg synes jo at han ikke burde flytte Bitigi over på høyre, men heller beholdt han på venstre og satt Janni inn på høyre siden. Det var min... Ja, jeg,
Jeg er for så vidt enig i det. Bytici har sett såpass mye bedre ut på venstre siden enn på høyre siden, at det vil jeg også gjerne fortsette med. Og med Gianni, han kommer tilbake fra skade, du vet ikke hva du får uansett, så kanskje ikke ta Bytici ut av den rytmen, vil jeg også sagt. Så det, det er bra. Altså hvis det hadde blitt mål, så hadde vi jo satt av og hyllet det, så det er jo klart at det preger litt, men... Nei, det hadde jeg ikke gjort, jeg hadde ikke hyllet det uansett, men da hadde vi snakket om helt andre ting, tror jeg. Ja. Så, ja. Nei, noe mer, Lars, før vi snakker om kampen mot Kristiansund på søndag? Nei, det... Jeg tror ikke det... Får du ut av systemet, denne kampen her? Ja, videre til neste. Nullstil, ja, det... og... Fint at det kommer så tett akkurat nå etter denne her kjipe opplevelsen. Ja, bygg videre på det positive. Må jo bare det. Ja. Og så må Østby bare være litt tøffere i feltet, kanskje. Så. Sant. Da, Lars, skal vi prate om kampen mot Kristinasund, står det her. Det er skrevet feil. Det er ikke en sånn liten fillested i Sverige. Det er Kristiansund, byen på Nordmøre. Viking skal spille mot Kristiansund hjemme søndag 2. august. Hva tenker du om den kampen, Lars? Nei, jeg håper jo at bare liksom spillerne ikke går på en sånn smell og knekk, og at de heller kan gå ut sånn som de gikk mot Rosenborg i dag, og rett og slett spille over de. Men vi tror vel ikke det at utifra prestasjonen mot Rosenborg at de går på noe smell og knekk, for de viser jo virkelig at de kan egentlig. Ja, så det er det jeg vil jo tro det. De har vist nå de siste kampene at de er ikke noe bondlag når de spiller ordentligt. Så de spiller som i dag og setter sjansene, så skal det godt gjøres å tape den kampen i hvert fall. Ja, jeg tror dette er en sånn typisk kamp som Viking kommer til å vinne når de er i den formen de har vist i det siste. Og det er på hjemmebane, og Kristiansund vant nå sist mot Sandefjord. Men før det så kommer de fra to uavgjorte og to tap. Riktig nok har Kristiansund det som Viking ikke har, nemlig en spiss som skårer mål. Ja, det er jo litt forskjell på hvor mange mål toppskårene for disse to lagene har. Ja, 2 og 9, er det det? 2 og 9, ja, det er... Ja. Amal Pellegrino har skåret 9 mål i serien til nå. Nei, men vi får håpe at Viking sitt kollektiv da er det som tar knekken på Kristiansund. Det er klart vi har ikke de målskårene som bøtte inn for tiden. Det hadde jo også vært veldig fint hvis noen kunne begynne å gjøre det. Men jeg tror Viking, de klarer det. Jeg tror det er en sånn kamp som passer for eksempel da en Adrian Pereira mye bedre enn det Rosenborg gjorde i dag. Nå viste det seg jo at det ble en sånn kamp der det kanskje var viktigere å være en god defensiv back enn en god offensiv back, men mot Kristiansund så tror jeg at det er rom for å komme på begge sidene, både for Torstein Bø hvis han spiller. Han så jo veldig sliten ut i dag, Lars. Ja, han ble sliten mot slutten. Så jeg vet ikke liksom hva alternativet der skulle vært da. Det er vel Sebulonsen da. Ja, jeg tror ikke, det er ikke noe snakk om at Bjørsol, det siste jeg hørte var at han nærmer seg, og jeg trodde jo gjerne at han skulle bli klar til, kunne bli klar til FKH, men jeg har ikke sett noe mer. Så jeg tror at Torstein Bø spiller den kampen på høyrebekk. Ja, forhåper det at han er i fin form og har sprut i beina til den kampen, og at Viking kan komme og angripe med begge bekkene og doble på kant. Det hadde vært bra. Jeg tror Viking vinner 3-1 på søndag. Det hadde vært veldig deilig. Jeg hadde ikke gjort noe om det ble 3-0 heller, for det er kjekt å holde 0. Så, ja. Absolutt, det er å håpe, men jeg er jo realist, vet du, så da blir det 3-1. Ja, det blir ikke noen endringer på laget, tror jeg. Nei, jeg er litt, som du sier, om Torstein Bø på bekken, da. De har jo stått veldig bra, og nå er det jo også litt sånn at Berisha for eksempel har blitt byttet ut i det 66. og 67. minutt i to siste kampene, så jeg tror at han også er klar til å starte igjen. Vi snakker allerede om Høyland, at han ikke ser så kvikk ut når han kommer inn. Dølandli også kommer nok inn, vil jeg tro, med forgang på han, men med både Ibrahimai, og spesielt Bytici har jo sett veldig bra ut der. Løkberg, første omgangen i dag, spesielt veldig bra. Så, ja. Og Furdal også er sånn. Han, ja, det,
hauser ikke like mye opp som de andre, føler jeg. Men han leverer bra og treffer jo med passningene, og han nok kunne jo blitt litt sånn genierklært mot kamp, nei, mot Rosenborg, hvis dette ene gjennomspillet hadde blitt satt i mål og sånne ting. Så han nok tror jeg er god på den, eller safe på indre løperrollen der. Dollars tenker jeg at jeg bare skal minne om hvem vi er. Ja, lurt. For vi er Vikingpodden, og vi finnes på Instagram og Twitter og heter Vikingpodden. Du kan også nå oss på vikingpodden@gmail.com hvis du har innspill, ris, ros, kommentarer, spørsmål. Så da passer det jo nydelig å bare si heia Viking!